Guds fred, alle sammen. Godt å kunne samles i Jesu navn enda en gang. Og være samlet til bibelhelg. Og hensikten med en bibelhelg, det må vel være å oppleve bibelglede. Og opplever vi bibelglede, så blir det bibeltillit. Så la oss være i bønn til Gud om at han får åpne skriftene for oss, så hjertene begynner å brenne, og vi tennes i brann for Guds rike. Vi skjønner av tiden at Jesus kommer snart. Hans komme står for døren, og det er viktig at vi er arbeidende den dagen han kommer og henter oss. Så la oss være i bønn om at vi får noe, at det blir matnyttig, at det taler til våre hjerter, at vi reiser fra Thon Hotel annerledes enn vi kom. La det være vårt bønneemne denne helgen. Dette uttrykket «Gud har ikke forkastet sitt folk», det passer som en overskrift over et spesielt kapittel i vår Bibel, nemlig det 11. kapittel i Romebrevet. Og det er det jeg skal stanse for i disse samlingene. Og i kveld så begynner vi med de 10 første vers i Romebrevet kapittel 11. Så finn fram i din Bibel, så leser vi denne teksten, de 10 første vers i Romebrevet 11. Jeg sier altså, har da Gud forkastet sitt folk? Langt derifra. Også jeg er jo en israelitt av Abrahams ett av Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sitt folk som han forutkjente. Eller vet dere ikke hva skriften sier i avsnittet om Elia? Hvordan han står fram for Gud og anklager Israel. Herre, dine profeter drepte de, og dine altere rev de ned. Jeg ble alene tilbake, og meg står de etter livet. Men hva er Guds svar til ham? Jeg har latt det bli tilbake en rest for meg, 7000 mann, som ikke har bøyd kne for Baal. På samme vis er det også i den tid som nå er, blitt igjen en rest i kraft av Guds nådes utvelgelse. Men er det av nåde, da er det ikke mer av gjerninger, ellers blir nåden ikke lenger nåde. Hva så? Det som Israel søker etter, har de ikke nådd, men de utvalgte har nådd det. De andre er blitt forherdet, som det står skrevet. Gud ga dem en sløvhetsånd, øyne som ikke ser, ører som ikke hører, helt til denne dag. Og David sier, la deres bord bli til en snare og en felle, til et anstøt og til gjengjeldelse for dem. La deres øyne formørkes, så de ikke kan se, og bøy alltid deres rygg. Vi vet at apostelen Paulus var ofte på reise, og vi hører i apostlenes gjerninger om 3 misjonsreiser som han var med på. Og den tredje misjonsreisen, det var på slutten av 50-tallet. Og da kommer han til den greske byen Korint. Han oppholder seg en 3 måneders tid i den byen. Men han kommer under åndens inspirasjon. Og han kjenner seg drevet til å skrive brev til menigheten i Roma. Han hadde ikke grunnlagt den menigheten. Han hadde ennå ikke besøkt den menigheten, men han håpet å komme en dag til Roma. Men ånden driver ham til å skrive, og han har sekretæren Tertius ved sin side, og han skriver ned alle disse 16 kapitlene i Romebrevet.
Og så overleverer de dette til Føbe. Hun bodde i nærheten av Korint, i havnebyen Kenkreae, og hun skulle til Roma. Og så sender de dette mektige lærebrevet, romerbrevet, de sender det med Føbe til det som var verdenshovedstaden i de dager. Antagelig så ble menigheten dannet på grunn av det som skjedde på pinsedag. For det var veldig glød, det var veldig begeistring, det var fremgang for evangeliet, det var tilreisende fra Roma til stede på pinsedagen. De brakte nok ilden med seg, så det ble en Guds menighet i den byen. Og den menigheten bestod av gjenfødte mennesker som både var av jødisk og av hedensk avstamning. Og han skriver spesielt i 3 kapitler i Romerbrevet om Guds handlemåte med jøder og hedninger i det 9., i det 10. og i det 11. kapittel i Romerbrevet. Så dette med Israel, det er jo ikke bare noe vi møter i Det gamle testamentet. Vi møter det i Det nye testamentet. Og hedningenes apostel Paulus, han underviser om Israels rolle, men også om folkeslagenes rolle i historien. Og vi merker oss når han skriver dette brevet, så er det mange spørsmål, og det er mange svar han bruker. Det er for å få fram visse poeng. Og så begynner dette kapitlet vi har lest her i kveld med dette spørsmålet: har da Gud forkastet sitt folk? Og hvorfor stiller han det spørsmålet? Jo, det er på en spesiell bakgrunn. Han har konstatert følgende: hele dagen så rakte Herren ut sine hender til Israel. Det var et gjenstridig og et ulydig folk. Igjen og igjen hadde han henvendt seg til dette folket. Vi kjenner til uttrykket i Hebreerbrevet. Det brevet i Nytestamentet på en spesiell måte er skrevet til jødene. Gud har talt i fordums tid mange ganger og på mange måter til fedrene gjennom profetene. Og fedrene, det er ikke fedrene på Eidsvoll. Fedrene i Hebreerbrevets åpningsvers, det er de jødiske fedre. Det er Abraham, og det er Isak, og det er Jakob, patriarkene, som var selve roten til dette folket. I de siste dager så har Gud talt til oss ved sønnen. Og sønnen som Gud sendte, han ble født i Betlehem. Han vokste opp i Nasaret. Han var mye i Jerusalem. Han var i jødenes land. Jesu virkefelt på denne jord var på jordens midtpunkt. Det var ikke i den avkrok av verden som du og jeg lever i. Det var på jordens navle at de store frelseshistoriske begivenheter fant sted. For det var noe spesielt med Israel. Og profeten Amos, han understreker det. Ikke bare i avslutningen av boka si, som vi hørte om til innledning. Men i det 3. kapittel og 2. vers i Amos, det er et viktig bibelvers, så sier Herren om jødefolket: bare dere kjentes jeg ved blant alle jordens ætter. Og det uttrykket å kjennes ved, det brukes om det nære, intime forhold i ekteskap mellom mann og hustru. Og det brukes altså om forholdet mellom Herren og Israel. Det er forskjell
på å vite noe om Gud og kjenne Gud. Ingen blir frelst ved kristendomskunnskap. Kunnskap er nødvendig for å komme til tro, men det trengs mer enn kunnskap. Det trengs kjennskap. Det evige liv er å kjenne Gud og hans utsendte Jesus Kristus. Han kjentes ved dette folket, for det var håndplukket av Gud til å være hans eget eiendomsfolk. Og du som leser Bibelen, du vet at dette uttrykket brukes mange ganger. Og det heter på hebraisk am segula. Am, det betyr folk. Segula, det betyr egentlig skatt. Men det er oversatt med eiendom i norske bibler. Gud eier alt i verden, for han har skapt alle ting. Men det er noe han eier spesielt. Og det er det folket som han valgte ut. Jeg skapte deg, Jakob. Jeg dannet deg, Israel. Jeg har gjenløst deg. Jeg har kalt deg ved navn. Du er min. Det er Guds bestemmelse. Herren hadde ikke komitémøte med mange rådgivere når han bestemte dette. Han fattet selv den beslutning at for å frelse verden så trengte han ett folk, for gjennom det ene folket å frelse alle folk. Det var på den måten frelsen kom fra jødene. Det var Guds idé. Det var Guds tanke. Og har Gud bestemt seg for noe, så forlater han ikke den bestemmelsen. Det er derfor Paulus sier her i det 11. kapittel, har da Gud forkastet sitt folk? Langt derifra, sier han. Slett ikke, står det i noen oversettelser. Av og til på engelsk så står det God forbid, Gud forby den tanke at han har forkastet Israel. Enda han har henvendt seg mange ganger, og de har vært gjenstridige ved mange anledninger, så står utvelgelsen av dette folket fast. Det er nemlig to hovedgrunner til at de er utvalgt. Og de to hovedgrunnene nevner Moses. Han har blitt gammel, han har blitt 120 år. Han holder den ene talen etter den andre til folket der ute på Moabs ødemarker. Og han sier til dem, fordi Herren elsket dere, og fordi han ville holde den ed som han hadde sverget deres fedre. Det er de to hovedgrunnene til utvelgelsen av Israel. Det er Guds kjærlighet, og det er Guds ed. De er ikke flere enn andre folk på denne jord. Det er det minste av folkene. De er ikke frommere enn andre folk på denne jord. Det har vært et innstridig folk gjennom historien. Men Gud utvalgte dem, fordi Gud er Gud. Og han gjør hva han vil. Så når vi taler om disse ting, slik som Paulus gjør i Romerbrevet, så er det å fremholde det vi kaller for Guds suverenitet. Og det er veldig viktig for å forstå vår Bibel at ikke vi bare taler om Guds godhet og Guds strenghet, men at vi også taler om Guds suverenitet. Han er ikke ferdig med dem. Han bryr seg fremdeles om dem. Utvelgelsen står fast i 2024. Og jeg er beviset på det, sier Paulus. For jeg er jo en israelitt. Og jeg er av
Abrahams ett, og jeg er av Benjamins stamme. Jeg bruker en hedersbetegnelsen på folket. Eller så bruker han gjerne uttrykket jøde i Romebrevet, men der i det 11. kapittel så sier han, jeg er jo en israelitt. Og i det 9. kapittel så sier han til folket, de er jo israelitter. Det er selve hedersbetegnelsen. Det forteller det spesielle om Israel. Guds navn er integrert i det navnet. Derfor heter det Israel. El er kortformen til Elohim, det første navnet på Gud i Bibelen. Det er bare ett folk som har Guds navn integrert i sitt navn, og det er dette folket. Og jeg tilhører det, sier Paulus. Jeg er av Benjamins stamme, og det var en stamme som tilhørte kjernen av dette folket. Vi husker når de var i fangenskap i Babylon, så var det spesielt to stammer som vendte tilbake etter det 70-årige fangenskapet. Det var Juda, og det var Benjamin. Kong Saul kom jo fra Benjamin. Og Paulus sier, jeg er også fra den stammen. Det er bevis på, sier Paulus. Jeg er beviset på at Gud har ikke forkastet dette folket. Og så nevner han videre et bevis når det gjelder en annen person som levde tidligere i Israels historie, og som spesielt virket i Nordriket i Israel. For folket ble jo delt i to. De opplevde en storhetstid under kong David og under kong Salomo, men etter Salomos død så kom nedgangstiden og splittelsen blant folket, og de ble delt i 10 stammer i nord og 2 stammer i sør. Og spesielt mye frafall fra Herren var det i nord. De begynte å dyrke Baal, og de begynte å dyrke Astarte. Baal, det var en kananeisk avgud, en mannlig avgud for sol og storm. Og Astarte, det var en kvinnelig avgud som hadde med samliv og fruktbarhet å gjøre. Og det var mange som var med på avgudsdyrkelsen i nord. Og det var jo disse som Elia en dag utfordret på Karmelfjellet. De satt ved Jesabels bord. Det var statsreligionen som preget dem der oppe. Det er mye underlig statsreligion som kan komme etter hvert, som er blanding av det ene og det andre. Og disse falske profeter, de samlet seg mot den ene Herrens profet, Elia, der oppe på Karmel. 450 Baalsprofeter og 400 Astarte-profeter. Og Elia står der, og han sier, jeg er blitt alene tilbake blant Herrens profeter. Men han var ikke alene. Det skulle vise seg at Gud hadde noe å si ham om det. Du føler deg kanskje alene i din sammenheng, der du bor, alene som troende. Det er ingen som forstår meg. Det er ingen som vil ha fellesskap med meg. Det er bare motstand. Han opplevde noe av det, Elia. Men det ble jo mektig seier når han utfordret avgudsprofetene. Han utfordret dem til å rope til Baal eller rope til Herren. Og Baal, han kunne ikke svare med noe ild fra himmelen.
enda de skrek, de hoiet, de ropte som bare det. Det var ingen ild som falt på alteret når Baal ble påkalt. Men ved å be en enkel bønn, så faller Herrens ild, og folket faller på kne. Og så sier de, Herren, han er Gud. Herren, han er Gud. Det er jo da vi har dette uttrykket i Bibelen, jeg hører susen av regn. For da hadde det vært tørketid på grunn av denne avgudsdyrkelsen. Det hadde vært tørketid i Israel i 3½ år. Men så kom det mektige styrtregnet. For Herren, han er virkelig Gud. Og Elia, han får tatt livet av disse avgudsprofetene. Og Jesabel blir rasende på ham og vil ødelegge den Elia. Han flykter av gårde til en hule ved Horeb. Men der så er det ikke susen av regn, men det kommer en annen susen. Og Herren var i den susen som kom der inne i hulen hvor Elia oppholdt seg. Og så sier Herren til ham, det er 7000 mann som ennå ikke har bøyd kne for Baal, og ennå ikke har kysset ham. Den du kysser, den hyller du, ikke sant? De hyllet Baal i de dager. Men Elia, du er ikke alene. Det er 7000, i hvert fall, som ikke vil være med på avgudsdyrkelsen. Så trekker Paulus en parallell til dette, og så sier han, slik det var på Elias tid, slik er det også nå i denne tid. Og vi regner med at det var i året 57 etter Kristus at han skrev Romerbrevet. Det er en rest nå. Det er troende jøder, Messias troende jøder, som ikke er gjenstridige mot evangeliet, men som har tatt imot evangeliet. For det var det Paulus gjorde. Det ble jo helomvending hos ham. Den motstanderen, forfølgeren av Kristus, ble etterfølgeren av Kristus. Så skriver han i dette brevet, det er flere enn jeg som tror på Jesus i disse dager. Og han skriver til sine jødiske venner i Guds menighet i Roma. Og han sier til dem, dere er ikke jøder i det ytre, men dere er virkelige jøder for Gud, for dere har opplevd hjertets omskjærelse i ånden, skriver han om. Det var altså en rest som hadde tatt imot og opplevd frelsens under. Dette forteller jo at Gud har holdt sin hånd over dem. Så Israel er ikke Guds forkastede folk. Israel er Guds utvalgte folk. Men det er ingen grunn til å rose seg, for det er bare av nåde, sier Paulus. Han skjønte at den helomvending som hadde skjedd i hans liv, han som hadde vært den nidkjære fariseeren, men nå var blitt etterfølgeren av Kristus og gjorde alt for evangeliets skyld. Han sier, er det av nåde, da er det ikke mer av gjerninger, ellers så blir nåden ikke lenger nåde. Og det at vi er her i kveld, det er nåde det også. Det er ingen grunn til å takke seg selv her i kveld for at du er her. Vi takker Gud for at vi er her. At vi får høre Guds ord. Hvor er vår ros? Det tar det opp litt tidligere i Romerbrevet. Hvor er vår ros?
Den utelukket. Ved gjerningenes lov? Nei, ved troens lov, sier han. Dette at vi er kommet til troen, det et under ifra Guds side. For hadde ikke Gud kalt på oss, så var det ingen av oss som hadde kommet. Men når han kaller, så kan vi la oss dra til Kristus. Det var det som skjedde i Paulus' liv. Men han fikk altså oppleve at det var en god del som ikke ville. For han reiste jo rundt i Romerriket. Og du skal legge merke til, når Paulus reiste rundt, så gikk han alltid først til jødene. Han sier jo det i begynnelsen av Romerbrevet. Evangeliet, det for jøde først, og så for greker. Han begynte allerede i Damaskus. Straks forkynte han Jesus i synagogene at han Guds sønn. Og på slutten av apostlenes gjerninger så står det at han samler de ledende i Roma, og han sier til dem at dere må la dere overbevise av Jesus utifra Mose, lov og profetene, for de har vitnet om han. Han forkynte alltid først til jødene. Han sa av og til, fra nå av går vi til hedningene, når det var veldig motstand mot evangeliet. Men om han sa det, så skal du legge merke til, når han hadde neste stopp på sin misjonsreise, så gikk han på ny til synagogen og forkynte evangeliet. Så de har en førsterett til evangeliet, fordi de utvalgt av Gud. Det noe som understrekes veldig tydelig i apostlenes gjerninger og i Romerbrevet. Men han så at i flere synagoger så bøyde de seg ikke inn under Guds rettferdighet. Men de strevde etter å grunne sin egen rettferdighet. Og hva skjedde med disse jøder som strevde etter å grunne sin egen rettferdighet? De ble forherdet. Og han stiller dette spørsmålet. Har Israel nådd det? Har de nådd dette med Guds rettferdighet og kommet i et rett forhold til Gud? Nei, de har ikke nådd det, sier han, for de har strevd etter å grunne sin egen rettferdighet. Og da har det skjedd en forherdelse med dem, og det forklarer han her i Romerbrevets 11. kapittel. Og han forklarer det utifra Mose lov, han forklarer det utifra profetene, og han forklarer det utifra skriftene. Det var jødenes måte å dele det gamle testamentet opp. Det var i de tre delene. Og han henviser til kapittel 29, i 5. Mosebok, og så sier han at til denne dag så deres hjerte slik at de ikke forstår, og deres øyne ser ikke, og deres ører hører ikke. De blitt forherdet. Det samme sier han i kapittel 29 hos Jesaja. En dyp søvnens ånd har han utøst over dem. Og i salme 69 han inne på det samme når han sier at deres øyne blitt formørket så de ikke ser. Det alvorlige ting det med forherdelse. Og forherdelse, det skjer aldri over natta, men det skjer
når man opplever Guds kall igjen og står imot det. Vi har jo eksempel på det i Det gamle testamentet. De husker Moses og Aaron. Disse to brødrene, de fikk i oppdrag å dra til farao. Og så skulle de si på Guds vegne, «Let my people go». Det hørte farao mange ganger. Men hans hjerte forherdet seg. Til slutt så står det, «Herren forherdet hans hjerte». Det var noe av det som skjedde i Israel når evangeliet lød først til dem. De forherdet seg, og til slutt forherdet Herren deres hjerte. Dette forklarer han nærmere som en hemmelighet i Romerbrevet 11. Han sier en delvis og en midlertidig forherdelse er kommet over Israel. Det er litt interessant dette ordet forherdelse. Det betyr rett og slett hard hud. Og det er i hvert fall et sted på kroppen du og jeg har hard hud. Og det er under foten. Hvis du tar en nål og stikker deg under foten, så gjør det ikke så vondt der som andre steder. For du har hard hud under foten. Det går an å bli ufølsom for evangeliet. Og mange jøder har blitt det i denne tid. Derfor hadde han ikke så veldig suksess i mange synagoger. Han ble kastet ut mange steder. Han måtte gå til hedningene. Men han skjønte, de trenger også evangeliet. Og det tror vi i Ordet og Israel. Vi tror at frelsen kommer fra jødene, men vi tror også at frelsen gjelder jødene. Og det gledelige i våre dager er at vi ser en troende rest i Israel som virkelig er messianske jøder. De tror at Jesus er Messias. Og de sier i sine samlinger, Yeshua Hamashia. De har blitt overbevist om denne sannhet. For vel har de falt og snublet, men fallet er ikke uopprettelig. Det er mulig at Herren kan ta ut harde steinhjerter og bytte det med myke kjødhjerter. Det underskjer med mange jøder i dag, og vi regner med at det er ca. 30 000 i 300 menigheter i Israel i dag som bekjenner Jesu navnet. Det er en formidabel vekst når det gjelder evangeliet, og det forteller det kommer mere i tiden som ligger foran. Så det er noen som har lært Guds rettferdighet å kjenne. De mange er blitt forherdet, men de utvalgte har nådd det. Og de utvalgte, hvem er det? Jo, det er de som har tatt imot kallet. Og tar du imot Guds kall, så må du gjøre det slik som han vil det. Du må gå gjennom døra for å bli frelst. Du kan ikke prøve å klatre over andre steder for å komme inn i Guds rike. Men du må gjennom døra for å bli frelst. Derfor kom jo Jesus med en lignelse om kongesønnens bryllup. Og i den så sa han, alt er ferdig, kom til bryllupet. Og det er evangeliet i et nøtteskall. Alt er ferdig, alt er ordnet for jøder. Og for hedninger. Og de som tar imot det nådekallet, de får del i nådens utvelgelse. Bibelen taler både om kall og utvelgelse.
Og vi tenker som mennesker ofte på kallet, at Gud kalte på oss en dag. Men til lengre jeg lever med Herren, så er jeg opptatt med at det var han som utvalgte meg. Og det sies om ei kirkedør her i Norge, at før du går inn gjennom den kirkedøra, så står det over dørstokken kalt. Men går du gjennom døra og kommer innenfor og snur deg, så står det utvalgt. Venner, vi er kalt av Gud, men vi er også utvalgt av Gud. Alt er av nåde. Og det er nåde at vi ikke er blitt forherdet, vi som er her i kveld, men at vi har vært mottagelige, og at vi kan glede oss sammen med den troende resten av Israel i dag. Amen. Herre, vi takker deg og priser deg at du virker i dag. Takk at det er kraft i evangeliet, forvandlende kraft. Slik at steinhjerter kan byttes med kjødhjerter. Det skjedde hos Paulus, og det skjer hos mange i denne tid. Og vi ber om at enda flere jøder skal få møte deg og oppleve din store frelse. Herre, det du gjorde, det var for absolutt alle. Du sa det var fullbrakt. Du sonet all verdens synd. Og det priser vi deg for i kveld. Og jeg takker deg at også jeg var medregnet i dette. Lovet være ditt navn. Amen.